En kontroll- og konstitusjonskomiteen på Stortinget kom i dag med sine konklusjoner etter en 7 måneder lang gransking av flere av habilitetssakene som hjemsøkte norsk politikk i fjor, sommer og høst. En enstemmig komité retter sterk kritikk mot Høyre-leder og tidligere statsminister Erna Solberg, mens den litt mildere formen bare kritikk ble rettet mot sittende statsråd Tonje Brenna og avgått statsråd Anniken Huitfeldt, begge fra Arbeiderpartiet. For øvrig fikk både Solberg og Støre-regjeringen kritikk for manglende rutiner knyttet til habilitetsregler. Grunde Almeland, stortingsrepresentant for Venstre og saksordfører i kontrollkomiteen. Hvorfor endte en samlet komité på sterk kritikk av Erna Solberg? Nei, det er fordi komiteen mener at det at en statsminister gjennom de 8 årene hun var statsminister ikke har kunnet redegjort for da, de aksjeposisjonene som hennes mann Sindre Finnes hadde, og derav da har potensielt vært inhabil i en svært stor mengde med saker og beslutninger som ble tatt i regjering. Det er såpass alvorlig at komiteen samlet sett mener at dette fortjener sterk kritikk. Og så er det langt mer begrunnet, både samlet og litt ulike begrunnelser fra ulike partier, men komiteen er altså helt enig om at dette tilfellet fortjener det sterkeste kritikknivået som vi kan gi. Fra partiet Venstre sin del da, er denne saken så alvorlig at dette vil påvirke Venstre sitt syn på Solberg som en statsministerkandidat i 2025? Min oppgave i kontrollkomiteen har utelukkende vært å se på hva vi mener om denne saken, hvor alvorlig denne saken er, og hva vi må lære videre av denne saken. Så men din oppgave som venstrepolitiker er jo også å peke deg ut en statsministerkandidat etter hvert. Etter hvert så skal partiet Venstre gjøre det, ja. Så selvsagt kommer Venstre til å svare på dette. Men i dag så er det selve kontrollsaken, det som har skjedd, som er i fokus. Og så kommer partiet tilbake til spørsmålet om hvem vi skal samarbeide med senere. Petter Frølich, stortingsrepresentant for Høyre og møteleder i kontrollkomiteen. Høyre stiller seg også bak vedtaket om sterk kritikk mot sin egen partileder. Påvirker det på noe vis hennes videre status? Erna Solberg har jo fått tillit fra Høyres sentralstyre. Det gjorde hun allerede for mange måneder siden. Vel vitende om at det kom en sak i kontrollkomiteen. Så jeg tror partibehandlingen av hennes posisjon som leder, den har de hatt runder på, den går sin gang. Den kan ikke påvirke det arbeidet vi skulle gjøre i kontrollkomiteen. Så for min del, påvirkningen kan kanskje gå andre veien. Nå har kontrollkomiteen behandlet saken. Mm. Er det uproblematisk at Solberg blir sittende som partileder og blir statsministerkandidat etter sterk kritikk? Saken som har kommet fra kontrollkomiteen er ikke på noen slags måte uproblematisk. Den er alvorlig. Men spørsmålet om hun kan være leder for Høyre, om hun kan være statsminister, er til syvende og sist opp til Høyres medlemmer, samarbeidspartier, men i aller siste instans, velgerne. Det er de som må eventuelt gi henne ny tillit hvis hun kan stable på plass et flertall i fremtiden. Men poenget mitt var at jeg kan ikke sitte og ta partipolitiske hensyn i det arbeidet vi har gjort i kontrollkomiteen. Jeg har vært veldig klar på at det er en kontrollkomité som må se på hva som har skjedd, på fakta, bakover i tid, og forholde oss til det. Hva hun gjør som partileder i fremtiden er et annet spørsmål for en annen anledning. Mm. Audun Lysbakken, stortingsrepresentant for SV, medlem av kontrollkomiteen. Tydeligere kan ikke Stortinget understreke det unike og dypt alvorlige ved at en statsminister har vært inhabil i en rekke saker. Det sa du til oss tidligere i dag. Hva gjør det med tilliten til norske politikere hvis Solberg ender med å bli sittende og også bli statsministerkandidat i 2025? Det har vært noen dårlige måneder for den tilliten. Så håper jeg at det komiteen har lagt frem i dag kan være med på å gjenreise den. Og jeg synes jo egentlig samtlige partier skal ha honnør for det, ikke minst de som nå stemmer for kritikk av sine egne. Så tenker jeg at det blir bare spill hvis
jeg skal begynne å mene noe om hvem skal være statsministerkandidat for Høyre, for alle vet at jeg kommer ikke til å stemme på Høyre sin statsministerkandidat uansett. Det er det åpenbart ingen her i kveld som har tenkt å mene noe om, så vi må få lov å spørre likevel. Men sant, hva er det vi har slått fast i dag? Jo, nettopp det unike og dypt alvorlige i den saken. Det er en helt spesiell sak, og vi har jo understreket veldig tydelig at den er klart mer alvorlig enn de andre sakene. Så alvorlig at i mine øyne helt åpenbart at hadde den blitt kjent når hun var statsminister, så hadde hun ikke kunnet fortsette. Men vi skulle se tilbake, det var vår oppgave, å se frem mot 2025, det får de gjøre på borgerlig side. Det er, tenker jeg, en annen diskusjon som jeg ikke har tenkt å blande meg så mye i grunn. Mange har vært spent på om konklusjonene i komiteen kom til å bli partipolitisk farga. Frode Jacobsen, stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet og medlem av kontrollkomiteen. Ser vi litt av den partipolitiske farginga når dere er med på den enstemmige vedtak om sterk kritikk mot Solberg, men bare rette den mildere formen kritikk mot deres egne statsråder, sittende Brenna og avgåtte Huitfeldt? Altså, jeg skjønner at spørsmål bestilt, men jeg sa også på pressekonferansen dag, jeg mener at en samlet komité har klart i veldig stor grad å legge partipolitikken til side. Det er veldig mye vi samles om, både forslag om veien videre, om kritikk av både denne og foregående regjering, enstemmighet på sterk kritikk av Erna Solberg, og så er det på de to punktene rundt Huitfeldt og Brenna, hvor det er noe ulike vurderinger. Og der går skillelinjen ganske tydelig. Høyre og Fremskrittspartiet vil ha sterk kritikk i hvert fall på begge de to, mens ingen av de rødgrønne er med på det. Ja, så har Venstre ulike vurderinger på de to, og det synes jeg illustrerer at jeg er helt sikker på at hele komiteen har gått ordentlig inn i hver enkelt sak. Det har vi også gjort. Og det, saken startet jo med at Tonje Brenna 22. juni i fjor la frem hele sin sak. Og både hun og statsministeren sa at dette var alvorlig. De har gjort feil, og det har begått feil brudd på habilitetsreglene. Det startet jo det hele, og vi mener jo også at det er grunnlag for å si at å fremme kritikk av Brenna og Huitfeldt. Men når vi skiller mellom de og Erna Solberg, så er det fordi vi mener at det er veldig stor forskjell på at Erna Solbergs sak er mer omfattende, mer langvarig og pågått over lengre tid, og det er massevis av aksjehandler og ulike saker, og det er en del brudd på habilitetsreglene vi vet om, og så er det mange vi ikke vet om. Så her er omfanget rett og slett så stort at det er helt riktig å skille de sakene og ikke gi kritikk på samme nivå. Frølis, hvorfor vurderer ikke dere varigheten og omfanget som så forskjellig i de sakene? Vi mener at saken som har vært er veldig alvorlig, og hver for seg fortjener et høyt kritikknivå. Og så har vi ulik innfallsvinkel og begrunnelse for de enkelte sakene. For Solbergs del, helt åpenbart problematisk når en statsminister ikke kan gå tilbake igjen og finne ut hvilke saker hun eventuelt har vært inhabil i. Det i seg selv er utfordrende for tilliten til de politiske avgjørelsene. For Brennas en del, vel, det er en av de sakene som faktisk fikk en reell konsekvens. Hun utnemte nære venner, de fikk verv, det førte til ugyldighet, de måtte fjernes fra sine verv. Og vi ser i etterkant at hun ikke ga nok informasjon til departementet sitt for å kunne vurdere den habiliteten. Og hun fikk heller ikke, gitt altså den informasjonen som departementet satt på, og som hun burde hatt om pengeflyt mellom ulike stiftelser. Det håndterte hun ikke på en god nok måte. Også alvorlig på en annen måte. Så vi må se på disse sakene hver for seg, og ikke gjøre det til en sånn rangeringskonkurranse. For da tror jeg kontrollkomiteen mister litt kurs med hva vi egentlig skal holde på med. Altså, når kontrollkomiteen har gått gjennom disse sakene, så har vi ikke fremmet i dag en pakkeløsning. Vi har fremmet en vurdering av hver enkelt sak. Og når folk der ute nå veldig straks kan klikke seg inn på Stortingets sine sider og gjerne lese våre vurderinger, så vil de se at hvert enkelt parti gjør grundige vurderinger av hvert enkelt sak, og i noen tilfeller vurderer enkelte momenter i sakene ulikt. Men det som er det som jeg er aller mest fornøyd med her i dag, er at vi sitter med en innstilling der komiteen tross alt er samlet om å gi kritikk til de samme personene. Vi er i utgangspunktet
Enig, og så er det, vektlegger man noen momenter ulikt som gjør at man treffer ulike kritikknivå. Og så er det helt klart også for Venstre sin del at Erna Solberg sin sak i særdeleshet har et større omfang, men på samme måte så har også de andre sakene særtrekk som gjør det også litt krevende da, å si hvem som er nummer 1, 2, 3, 4, 5 og 6 i graden av mest alvorlig. Men et tippe jeg undrer på vegne av folk som ikke sitter på Stortinget og ikke i kontroll- og konstitusjonskomiteen, sånn som alle her tilfeldigvis gjør. Hvis sterk kritikk, hvis dette ender med å ikke få noen konsekvenser, ikke bry dere om det er Erna Solberg eller om det er noen av de andre, men hvis i prinsippet denne kritikken ender med å ikke få noen konsekvenser, hva da med tilliten? Ja, altså denne saken, for det første, saken har allerede fått store konsekvenser for flere av enkeltpersonene. Siden vi startet våre undersøkelser i juni i fjor, så har flere statsråder måtte gå av som konsekvens av det man har gjort. Og vår jobb i komiteen er jo ikke først og fremst å sørge for at en statsråd skal gå av. Vår jobb er først og fremst å sørge for at vi etablerer tydelig hvem er det som har det politiske ansvaret, og hvilke feil er det som er begått, og hva er det vi kan lære av det. Og det er nettopp også en ting jeg er veldig fornøyd med det vi legger frem i dag, at vi peker tydelig oss videre på hva som trengs å gjøres for å sørge for at dette ikke skjer igjen. For det er ikke greit. Den saken får store konsekvenser. Den har fått det som Grunde Almeland påpeker i form av statsrådsavganger. Den får det nå i en kraftig innskjerping av rutinene i regjeringsapparatet. Jeg tror kanskje det viktigste resultatet av dette, som det vil bli snakket minst om i dag, men over tid vil være de veldig tydelige føringene og vedtakene Stortinget nå legger for hvordan regjeringsapparatet skal organiseres bedre for å hindre at statsråder gjør denne typen feil. Jeg har veldig stor tro på at det kan gjøre at vi ikke kommer i den situasjonen igjen. Så er det sånn at Erna Solberg har gått av som statsminister, ikke på grunn av denne saken, men hun er nå ikke statsminister, og det betyr at den reaksjonen som kommer fra Stortinget nå, det er den absolutt kraftigste som er mulig. Det betyr ikke selvfølgelig at det er uten konsekvens, det er et svært kraftig signal. Og så er det, for det er jo, jeg tror kanskje det er begrenset hvor mange som kommer til å klikke seg inn og lese innstillingen, sant? Så bare veldig kort til dette med forskjellen, det er åpenbare forskjeller på sakene. Erna Solberg sin sak er langt mer omfattende. Det er en annen varighet enn Anniken Huitfeldt sin sak, som er prinsipielt lik. Tonje Brenna sin sak er en helt annen type sak, som vi mener vi går langt i når vi kommer med kritikk. Det er ingen liten ting å komme med et kritikkvedtak, men den er klart mindre alvorlig enn Erna Solberg sin sak. Men når det gjelder Tonje Brenna sin sak, så kom Dagens Næringsliv i dag med opplysninger som for de fleste framstod som nye, nemlig at hun hadde informasjon om forbindelsene mellom dette Wergelandsenteret og Utøya AS, sånn at hun, ja, enkelt forklart da, burde vurdert habilitet allerede et år før hun snakket om det, Frode Jacobsen. Både MDG, FRP og KrF antyder at hennes sak stiller seg i et annet lys nå, og at de kan komme til å vurdere det annerledes fram til behandlingen i Stortinget. Er hennes sak stilt i et nytt lys etter dagens opplysninger? Jeg mener, hvis du har utgangspunkt i hvordan dette startet med, nemlig at Tone Brenna 22. juni i fjor la fram på en pressekonferanse hvordan hun hadde gjort feil i håndtering av sin habilitet knyttet til Wergelandsenteret og Utøya, så sier hun i brev til komiteen 27. juni i fjor, at, som er hennes analyse av dette, at hun har gjort en feil. Hun har ikke vært klar over de økonomiske bindingene mellom Wergelandsenteret og Utøya, den økonomiske avhengigheten. Det gjorde at hun vurderte sin habilitet feil da, og ikke gjorde det godt nok. Så her kommer det ikke fram noen ny informasjon. Her kommer det fram, og den informasjonen ligger i det brevet fra 27. juni med de vedleggene som der er, blant annet et møtereferat som flere kan gå inn og klikke seg på, hvis det er den sporten vi skal begynne med her etter denne sendingen, så er det mye interessant lesestoff, og komiteen har hatt denne informasjonen tilgjengelig hele veien, så her ser jeg ikke noe grunnlag for at det er noe ny informasjon. Men igjen, det er jo til sakens kjerne, nemlig at Tonje Brenna gjorde en feil, og det har hun innrømmet og vært åpen på hele veien og gitt Stortinget tilgang på den informasjonen og lagt ut et brev hvor det står at hun også kan ettersende ytterligere informasjon hvis vi ber om det. Almeland, som saksordfører, spør deg avslutningsvis, hvilken betydning tror, eller i hvert fall håper du, at den jobben som dere nå har lagt ned får for
tilliten til norske politikere? Nei, jeg håper virkelig at folk der ute ser at det er en kontrollkomité som har tatt disse sakene på det aller høyeste alvor. Og jeg håper dette er et første steg i den ganske store jobben det er å gjenoppbygge tillit i det videre. Dette er startpunktet. Den store jobben gjenstår. Komiteen har kommet med klare bestillinger til regjeringen Støre. Nå må også regjeringen levere på de i inneværende stortingsperiode. Det er også noen veldig oppløftende ting vi sitter igjen med etter alt dette arbeidet. Ja, vi har funnet eksempler på dårlig dømmekraft. Ja, vi har funnet eksempler på helt uforståelige misforståelser av regelverket. Men vi har ikke funnet eksempler på politikere som aktivt forsøker å lure systemet. Det kunne vi potensielt sett funnet når vi ser på verden rundt oss. Det har vi ikke, og det skal vi tross alt være glad for i Norge. Takk for at dere tok turen innom Dagsnytt 18 etter en lang dag. Petter Frølich fra Høyre, Grunde Almeland fra Venstre, Frode Jakobsen fra Arbeiderpartiet og Audun Lysbakken fra SV. Alle stortingspolitikere og i kontroll- og konstitusjonskomiteen.